Ny frisyre, eller ny frisyre og frisyre. Skal vi se om jeg finner et bedre sted å stå. Nå har vi ikke noe. Vi har enda ikke fått bytta lyspære i gangen. Her, kanskje. Det ble ganske mye kortere. Jeg tror jeg hadde tatt av en sånn bit, tenker jeg. Pluss at hun kura det og føna det rett. Og Marte på Ibsen frisør på Amfimos. Ah, I love you. Hun var veldig flink, og jeg liker alle frisører som hører på meg. Hun kommer med råd og sånn, selvfølgelig, men samtidig, hvis jeg hadde sagt nei, så hadde hun hørt på meg. For jeg sa det at vi skal ta så mye, og så sa hun, du vil ikke ta litt ekstra, fordi at det var ganske slitt, nå hadde jeg ikke klippt meg siden januar. Så hun bare, ja, så jeg, ok, greit, da tar vi litt mer, og jeg ble veldig fornøyd. Tror det er en stund siden jeg har hatt så, jeg sier kort hår, men altså, det er jo ikke kort, men det er kortere enn det jeg er vant til, da. Hvis jeg hadde krøllet det, så hadde det vel kanskje kommet opp til hit, kanskje. Og det er i hvert fall kortere enn jeg har hatt på en stund. Men jeg er superfornøyd, og det er bare så deilig å få av de slitte tuppene. For jeg er ikke fornøyd med håret mitt for tiden, på grunn av at jeg mistet så mye hår i den første perioden etter operasjonen, og når jeg gikk ned så fort og sånn, så jeg er ikke fornøyd med håret mitt. Jeg synes det ser pustret ut. Hva heter det? Piskete? Pustret det? I hvert fall, jeg synes ikke det ser noe bra ut. Unntatt når jeg har vært hos frisøren, men jeg kan ikke drive og dra til frisøren hele tiden, for det er dyrt. Nei, jeg er veldig fornøyd nå i hvert fall. Nå skal jeg snart ut med farmor. Vi skal levere noen klær som hun skal gi bort, og så skal vi ut på Albu en tur. Farmor kommer seg ikke ut der hvis ikke jeg kjører henne, og så hun lurte på om vi kunne ta en tur i dag, for det er jo så fint vær som dere ser bak meg. Dere ser jo ingenting, men det er fint vær i hvert fall. Så ja, da skal vi gjøre det. Jeg har på meg en sånn kjoleting fra Hennes & Mauritz. Det var sikkert en skikkelig awkward vinkel, men shit out. Så jeg har på meg kjole i dag fordi at det er varmt og det er deilig. Så da må vi gå for det. Piffa. Vi har nettopp åpnet månedens Tokyo Treat. Vi har fått tørka blekksprutsnacks. Yay! Altså, jeg kan ikke forklare hvor lite jeg har lyst til å smake på det greiene her. Vi skal nå filme en video der vi smaker på det, selvfølgelig. Dette blir underholdning, folkens. Kjempeunderholdning. Jeg har tatt med Pepsi Max, just in case I need it. Fordi at, nei, jeg vil ikke smake på tørka blekksprut. Jeg har klart å unngå å smake på vanlig blekksprut, så hvorfor? Du har jo spist sånn kalamari, eller hva det er for noe? Nei. Å nei. Hvorfor i aldri skal jeg spise det? Men det er jo godt. Nei. Å nei. Men i hvert fall, vi får filme djevelskapet da, så får vi se hvordan dette går. Guro og jeg var innom Ark på Ryggesenteret i stad, og da fant jeg den boka her, og da måtte jeg bare kjøpe den. Dere husker sikkert at jeg snakket om The Rosie Project en hel haug for litt siden. Det her er bok nummer to. Jeg visste ikke at det var en bok nummer to, for jeg søkte opp det når jeg var ferdig med å lese The Rosie Project. Og da fant jeg ikke noe, men tydeligvis så tok jeg feil. Det her er The Rosie Effect, og det blir da på en måte fortsettelsen på historien om Don og Rosie. Og jeg gleder meg veldig til å lese den. Så jeg tror kanskje jeg må begynne å lese den her i stedet, og så får jeg vente med de andre bøkene jeg kjøpte på Bokkilden, for jeg kan ikke vente med den her så lenge. Så jeg må bare begynne å lese den.
Tusen takk for at dere så på i dag. Nå har Guro nettopp ligget og sovet i 1,5 time på sofaen eller noe. Selvfølgelig, i stedet for å gå inn og legge seg, sånn som hun alltid gjør. Men nå skal vi i hvert fall gå og legge oss. Guro er trøtt som en dupp og driver bare og tømmer telefonen sin for klipp til vloggen. Jeg skal gjøre det samme og redigere vloggen. Men vi ses i morgen, så får dere ha en flott dag. Ha det da!